nemlig Tatiana Volosotsar og Maxim Trankov. To VM-sølv fra de to foregående år. To ganger europamester, senest I januar. Nå gjelder det. Og musikken de har valgt av Johann Sebastian Bach. Posisjon. Utrolig krevende.
Ola Sotskjær og Maxim Trankov nemlig gå et feilfritt program, for jeg tror nesten vi må se bort ifra det litt klønete fallet til Maxim, for utover det så var jo dette helt utsøkt, både kvalitetsmessig og ikke minst med tanke på vanskelighetsgraden. Og dommerne, de vurderer elementene på alla fra pluss 3 og ned til minus 3. Og jeg vil tro at nesten halvparten av elementene her vil få pluss 3 i kvalitetsvurdering. Og hvis vi ser på resultatlista fra kopprogrammet, så fikk de faktisk pluss 3 av samtlige dommere på triple twist. Og jeg vil tro at i dette programmet så vil det hagle flere pluss 3. Og det kan jo ikke dere se på skjermen her, men hvis man går på nettet etter konkurransen, så kan man printe ut helt detaljerte resultatlister og se helt ned på det enkelte dommernivå hva dommerne har bedømt. Det fallet han har, det skjedde jo ikke i et element, men rett etter et element, så det betyr at det blir ikke minuspoeng på noen av elementene, men et ekstra trekk, et ekstra poeng i trekk. Ja, vi kan vel ganske sikkert si at dette verdensmesterne. Og de har nå fått standarden for OL i Sotsji neste sesong. Da vil de være soleklare favoritter på hjemmebane. Og det mest imponerende er at de bare har gått sammen i 3 år. En fantastisk høyde på twisten. Jeg har knapt sett en så høy twist tidligere. Timingen er perfekt gjennom hele programmet. Og hun har så god høyde og så god margin at hun kan faktisk rotere 4 rotasjoner på disse kastene her. Ja, det var fallet. Dette kaller vi kroppskontroll. Sasjenko og Soltovic 132,09 gjør at de suverene vinnere av dette verdensmesterskapet. Ja, og de øker sin personlige beste med 13 poeng, og det imponerende. Ja, og med det så har de vunnet alt de har stilt opp i denne sesongen. De ble russiske mestre, europamestre. De vant Grand Prix-finalen, og her avslutter de sesongen med å bli verdensmestre. Og det artig da Stanislav Morozov, som hennes tidligere partner, i trenerteamet nå. Det synes jeg imponerende. Suveren seier altså til Tatjana Volosotskjær og Maxim Trankov. Sølvet går til